alle mine linser, og velkommen til en ny videoblogg. I dag så skal vi opp til Truls. Og når denne videoen her er kommet ut, så er det altså torsdag. Men som mange vet, så filmer vi Truls torsdag på en onsdag. Det er viktig å ha med Ninebotten, hvis ikke så må jeg ta buss og sånne ting. Og det gidder jeg ikke, fordi som mange vet, så er jeg ekstremt lat. Jeg har jo laget setup-video, og den kommer jo ut på kanalen nå snart, tipper jeg. Jeg ligger litt i forveien. For dere som ikke har sett den videoen jeg la ut, som heter så mye som er på besøk hos Andy AX, eller Andy X, som han heter, sjekk det ut. Han er sinnssyk. Nå må jeg bare si. Han er sinnssykt dyktig innenfor film og sånne ting. Tok jeg med nøkler? Det er spørsmål. Ja, det gjorde jeg. Det er viktig å ha med nøkler. Jeg var skikkelig stresset i dag i morges. Det er litt på grunn av at når jeg sto opp i dag, så fant ikke jeg nøklene mine, og jeg lette og lette og lette og lette, og jeg virkelig fant ikke. Så fant jeg ut at jeg hadde tatt og glemt nøklene mine i gangen, så jeg fant heldigvis det da. Ja, vi kommer frem til Nydalen, og har vært innom Narvesen og kjøpt meg to iste. Jeg blir alltid tørst når jeg skal filme og sånne ting. Nå sitter jeg og venter på godeste Andy. Han skal komme nå snart, så skal vi ta følge sammen opp til Nordic Green. Yes, da har vi jo møtt Danny, og jeg er litt usikker om jeg har sagt Andy hele videoen, men jeg har ment Danny, og han står jo i bakgrunnen der. Jo. Er du igjen i vloggen min, da? Ja, det begynner å bli en vane. Ja. Det begynner å bli opptatt der nå. Sånn er det med, når du driver med videoblogg, så er det sånn at folk kommer med i videoen. Ja. Og men det som er planen nå, det er at vi skulle opp til Nordic Green. Vi skal opp dit 11.30, altså 11.30. Kanskje vi skal bare begynne å gå, da? Ja. Her har vi Ninebotten min. Tommel opp! Jeg begynner å ha sånn hashtag tommel opp, jeg. Ja, det begynner jeg å ha. Hashtag tommel opp. Hva er det som skjer der borte, tror du? Jeg tror det er sånn der statist eller innspilling eller hva enn der. Ser du sånn ut? Det er kanskje statist. Det er veldig mye folk her. Vi skal ta og se litt. Et eller annet som skjer her. Jeg vet ikke hva det er. Men et eller annet er det. Det er mye man ikke kan gjøre i det livet. Jeg kan gjøre veldig mye, da. Det er hele poenget at du skulle være med inn i bildet, sånn ja. Du kjører litt sånn der jevn fart, eller sånn ujevnlig fart, så blir det sånn der plutselig så er jeg inn i kamera, så ute og så inn i. Ja. Da er vi snart fremme, og da klipper vi over til at vi er inne på Nordic Green. Da er vi kommet inn til Nordic Green, og jeg tenkte at vi skulle ta og hilse på selvelse Truls, som sitter og jobber litt, eller hva, Truls? Nei. Gå. Du tror du til alt? Du er så stygg, Kasper. Gå vekk. Du kan være så stygg med meg. Jeg filmer jo. Nei. Du kan ikke være drittsekk mot meg. Nei, kan ikke jeg være drittsekk. Nei, det er jeg ikke. Jeg bare hjelper. Jeg hjelper i det der lille prosenten. 2%. 2% av de 10.000. 2% av jobben Truls gjør. Så bidrar. Så der kommer det. Tommetotten min. Du gjør mye mer enn bare 2%, Kasper. Hallo. Hallo. Du gjør jo minst halvparten, en fjerdedel av jobben. Vi sier 25, vi. Vi sier 25. Ja, men tenk det, ok. Så, lyd og bilde er 50% av jobben, ikke sant? Og jeg er ansvarlig for å lage lyden, og tenke litt på liksom, hvordan lyden er på kamera, opptak og mygger og sånn, ikke sant? Du sitter og hører på lyden, og du filmer og tenker på komposisjoner og sånn. Og så sitter jeg og redigerer på det etterpå, så vi har liksom 50-50 egentlig på den måten, da.
Vi gjør det sånn, kommenter nede her, og fortell hvor mye prosent Truls er, og hvor mye prosent jeg gjør. Ok, gjør det, tommel opp. Da er det på tide å rigge opp studio, og jeg skal jo få hjelp av han her da. Ja, det har jeg aldri godtatt med. Ja, ja, men du, eller, du trenger kanskje ikke hjelpe meg, for jeg tror TV-en står der inne. Vi sjekker, vi sjekker. Vi har kommet et hakk nærmere i oppbygging av Truls og Tårs studio. Vi har fått opp noen softboxer, kamera står der, og så har vi TV-en som er der. Thing up on you. Viktig å ha god stemning, det er viktig å ha god stemning her. Morsomt at du har 800 ISO. Okay. 800 faktisk. Ja, det er, jeg måtte så mye faktisk opp på når vi var ute i Slottsparken, så hadde jeg ikke klart det. Nå driver og jeg stiller inn lys, og så skal vi se... Hold kjeft, jeg kan! Jeg har lydsjekk! Jeg lover deg lydsjekk. Følg meg ganske kul når du står her. Med lys her. Mikrofon, kamera. Følg meg fancy, ass. Truls torsdag, så hvis Dag tar litt ned, så ser man egentlig ikke... Altså, da ser man han... Truls har ikke så veldig stor plass. Og du har jo blitt slappet til. Ja, jeg er jo ekstra varm på skinnet, ja. Det er deilig, skikkelig deilig. Jeg tror ikke han forventet at du skulle slå så hardt, eller slappet til da. Jeg forventet at det er slappet, for at det sånn hjalp til. Men vi forventet aldri at det skulle være så hardt som det var, derimot. Da er vi ferdige på Nordic Screen med opptaket av Truls. Vi har gjort hele to episoder, og jeg har vært så heldig å fått med godeste Danny. Sånn er jeg i bakgrunnen, som driver og vlogger litt. Vlogger at han vlogger? Ja, han vlogger at jeg vlogger. Så jeg tenker sånn at hvis dere likte min video, tar og husk å like denne videoen her. Hvis du da har noe å lure på, så er det bare å kommentere nede i kommentarfeltet, så svarer jeg, fordi det pleier jeg å gjøre. Hvis du ikke har abonnert, så gjør du det, fordi da setter jeg stor pris på det, fordi det varmer meg. Jeg er snart oppe i 400 abonnenter. Og hvis du har lyst til å sjekke ut denne her Trulsetorsa, hvordan den her egentlig ser ut, så er det å gå inn på Truls sin kanal, bare Truls. Eller så er det bare å åpne beskrivelsen her nede, så vil du finne linken dit. Så ses vi til neste episode. Ha det bra, alle linser!